Vi gikk jo ut på denne reisen her med å tenke at vi jobber med klær, så det å kunne starte med mat, det må vi jo kunne klare. Vi skjønte jo ganske raskt etter at vi hadde signert kontrakten at det var liksom litt mer avansert å skulle drive med mat da. Vi hadde masse spennende møter med bransjen, og gjennom Lava-gutta så ble vi introdusert til Silje Stein, som sitter bakerst i rommet. Og jeg må bare si da at frem til Silje kom inn da, og ble en del av teamet vårt, så var det... Altså, det var total kaos. Så her er vi. Det er så sykt hyggelig å få lov til å ønske dere alle velkommen til det som har vært vår store drøm i mange, mange år. Vi skal få smake masse god mat, god drikke, og så håper jeg bare at vi skal få en helt fantastisk kveld. Så skål for dere!